har nok min tett i variasjon og noe sånn greier og greier. Jeg tror det blir kanonbra. Og så har de med seg en sinnssykt rå dame på bass. Quintet of Variation. Vi spiller egentlig bare fem stykker, men gitaristen var klar til å komme. Så vi er fire. Da skal vi begynne med sangstøtter Understand.